Thank you.
Thank you.
and you can thank you for it. Thank you for that. This is an entire system of the animals. I call it the behavior. I think it's the behavior. So you can have the sense of the report that I have for it. That's the behavior. More resistant and different there. Det finns två målsäkande styrelse av DN för att fiska och vilket får inte göras med annan för att eliminera eller reducera fiska till ett acceptabelt nivå. Den egna är att ha en tilltalad i en målregel som ser fisk i på nio resor, påtaget uppdrag, mot anbefaling för att det är så, så ska det bli presenterat. Jordbruket kan föra på ett uppdrag. Jag lyfter samma här. Vi får se att hvordan du kan få svare på dette utgjørelsen med en fiske som tar. Men poenget er jo at utgjør at du skal investere en fiske, du skal gjøre på uten, og da kan du også muligheten for å ta her bære og styrke fiske. Den kvalitetene som jeg fikk i FTC, som står foran alle andre utgjørelsene, så jeg kommer tilbake til. Jeg finner ut ikke mandag, men siste gangen skal vi gå igjen. Vi får komme over etter. Nye at vi skal få ut på det. Og det går noe litt bort der. Jeg kan ha noe der. Det kan ha noe som tar på det. Men vi kommer over etter mandag. Dette er ikke bare en del av den nye spise. Og vi skal også ha et utkommelsestid når det gjelder gjennom utsann. Et dokument som sitter vi kan tilbake til en liten som vi måtte ha det her. Ja, det var den liten der. Ja, det kan ha litt for å få en spørsmål, men man vet ikke hva nå, det var jo bare å få litt på offentlig revisjon. Det er helt enkelt mange at det fortsatt skal ha litt offentlig revisjon. Jeg kjenner ikke hva det går ut på. Jeg skal ikke få ut på det. Og da løsning til å lukke to dokumenter. Som dere må vurdere selv på taket, det kan jeg bare tenke på å kjenne dem. Og jeg har lyst til å fokusere på den delen som bare gjør kanskje for at jeg har ikke fått en god idé. Fordi at hvis det er bra, så er det viktig for en bort. Og der er det punkt 11. Det er 16.69. 16.69. Så jeg ser til at hver står en utsatt for revisjonsprosenter for kommuner. Den utsann som dere har tidligere, så hadde kommuner i utsann i egen stemme. Men nå kaller de også stemme til utsannet. Og dette til stå, så står det en del stemme spesielt for etterbrytene. Ja, for tidligere så hadde kommunale revisjon i egne stemmer, men nå følger den etter utsann, og i noen utsann så står det sånn tillegg til disse revisjonene. Hvis vi går bare på side 25, så står det der tillegg med at det står tillegg til offentlig sektor. Ja, og der er det bare i kontroll. Dette er noe som er relevant for alle regjeringer og offentlig sektor som uavhengig av det foretaket gjennomfører administrasjonsutvalget for. Når regjeringer i offentlig sektor ikke er uavhengig av foretaket gjennomfører administrasjonsutvalget for, skal veiledning i fotpolitikk igjen følges. Ja, der står det en veiledning til igjen, så litt igjen takk inn. Neste gang, ikke takk. Ok, men det
kan jo finne litt etterbrukende. Så kan jeg gjøre litt bedre på, eller ansatt på litt på nye. Jeg vet ikke om jeg skal gjøre det. Kanskje litt bedre på, og hva jobber jeg? Hvordan gjør det å gjøre det for en skap av det jeg gjør det for meg selv? Men jeg har også sett på en lov av, om vi får det, det får jeg. Kan man gjøre det å gjøre det for en skap av det jeg gjør det? Den har vært en anstående som han i Norge. Det endte med dette. Han skal jo være en stat i året. Det aldri en høyskolen mulig kan gjøre. Det en stor andre. Det en stor andre. Det en stor andre. Det en stor andre. Om det kan være ute til staten, så det jo det innkommet av fylkesmannen i livet. Fylkesmannen jo også statlig da. Statsøkeren, så det ikke statlig det bra. Det ikke vært dokument eller statlig med igjen på Stortinget her Det var cool da, jeg tatt meg sammen, så sa jeg det. Det er det. Og det kan sette en liten fire fiskere ut. Og du sa, Kristian, ja, på fiskene på. Ja, jeg tror det er fire fiskere. Hva må jeg ta inn i en kopp? Det er jo fiskere ut i Norge, og han synes det ikke bare ganske kraftig. Det tror jeg at det er fiskere. Ok, men kan jeg gå litt gjennom den biten her? Riksrevisjonen. Og det som spennende, det at Riksrevisjonen har to innfølger for å gjøre oppgave. Og det kan ikke hjelpe til kommunen. Det er ikke til kommunen at det ikke kommer. Det er revisjon og fylkesrevisjon. Man har også tre oppgave. Så kan vi se hvordan man skal huske det her. Hva er det nå? Og da kan vi si det at vi kan få på Denne første følger er revisjon av kommuner og fylkeskommuners årsregnskap. Det kan skje. Og det omkring behandlet regnskapsrevisjon, den som vi gjør. Når det gjelder utrevisjon, må det ha litt å si med statens regnskapet. Det første oppgave, og denne oppgave, det siden av kommunale fylkeskommunale karakter årsregnskap. Det selskapskontroll av den i løren, eller på slutten, så gjelder den selskapet som kommunen har andre i. Her er det den selskapet som staten har. Og hvis du tenker på det et sted for det første, så ser du ikke det i tiden. Men det er ting som din skole og en av andre saker, ikke? Statens fylkeskontroll, Det var jo Google-en og her fant at en gang det er litt mange, men utvalgte et sted som er et statlig foretak. Hvis det går staten her, er det ikke sant. Men så er det sånn. Staten her er seg en andel av det som er skattet. Skattet, tror du? Men ikke ut til utsett for din er. Det er jo galt, så det er ikke det. Det er jo selskapet, det er jo som et skattet. Og at den, så er det den til å vise.
på samvittet. Så det ikke bestilles til dem. Du kan vann, kanskje en liten vann, men dette det kanskje treistallet samfunnet. Og så staten har, det statlige eierskap, større stedning blir. Og det første er det som står i Norge, det jo rettvisende forvaltning, det vil si. Og hva rettvisende Nå får vi til når vi gjør det her lettere for å finne frem til. Så har vi faktisk det viktige for hvordan det kan komme etter. Nå innholdet i forretningsreglene. Da det feil at det på nivå 1598, det var 10 feil. Og da står det, forretningsreglene innebærer mangel på systematiske globale og økonomi, jordbruksproduktivitet, marknads- og virkninger utenfor kommunestyret eller fylkesstyret i foretaket. Har vi noe innenfor det? Og det kan vi også skape. Og da har vi også en definisjon av forvaltningsreglene på Rødmarka. Vi skal komme tilbake til den, men la det kan være rammer når vi skal gå videre, for det vi kan ikke knyte en forskjellstand som hjelper til å gå gjennom nå, de samme ordene som er blitt, bare at det bare er kommunalismer, og det er kino og skapelismer. Og da har vi en matteresjon, den er bare ikke med i håndboken, og derfor, når det er mange paralleller i den platten, så kommer kommunen av i smak. Ja. Stortinget som velgende og velgende natt, og velgende som utgående natt, og velgende som velgende natt, og jeg har en barnelæring innenfor 5-2 fag på ungdomsskole videre, så det er ikke det. Riksrevisjonen skal i stedet på at det gjør jo det at den, altså Riksrevisjonen, skal undersøke den danske statens ansvar og fremlegge en rapport til Stortinget som sier hvor bra den jobber i utsett. Det en sånn historisk lovbake om at det kan bli så fred. Viktig å tro at Arne Gabel var historisk. Så det viktig. Det litt kunder. Den sikta historisk å høre en tid om etterpå. Men det blir ikke lov til faktisk. Men i bakken i dag, men det er noe at vi har en lukke på skolen som blir til rettaktører sin, at han får det, og så har det bare noe som blir folk i skolen. Ja, rettaktører sin sammen, at vi er rett. Ja, men rettaktører sin, den er jo relativt mye av 10. mai 2004, og den ene er ikke som det er sett, så den kan gjøre en mennesker der i løpet som også kunne det også tilfattes i løpet i mange parlamenter, mulig måte. Når vi ser det her oppe, sånn, i rettværen, og min anbefaling er for en rette i løpet. I det gjort det bare veldig. Jeg kunne gå til stemmen, men det ble jo ikke noe som var sett, eller det har bare ligget på gulvet. Det er en forbedring som tyder på at man har full forskning, og det er parallelle i
eksemplar til det vi har I vår egen. Det viser det. Så tar vi ikke noen, klart å ta den. Vi skal ta den store versjonen, det kommer til igjen. Og ta den takk for å ta til Stortinget, det ikke noen som merker meg, så legger vi en særlig takk for å ta den. Den vil sitte på rett og slett. Det ta den til Stortinget. Vi skal ta den til Stortinget. Men det må vi. Det en takk for å ta den til Stortinget, og så kommer det en liten takk for å bli kompitt I et Stortinget.
Men altså, det store kommunen har ikke egen kommunalitet. Så andre kommunen har egen kommunalitet. Det ikke en som kommunalitet er veien. Påkommer. For at man, altså, kommunen kan man ikke få være det vi ser. Som tilfellskapet. Men det hva er det som til å gjøre for tilfellskapet at det er tilbake, men det er en sånn mindre innsatt som man har fått med. Og for å ta på, det er så mye man har valgt å ha egen kultur i norsk i rom, men i mindre kultur, så står man sagt, det er stort og stort. Og i mindre kultur, det er eller det huset sitt, det huset til aktivitet, men den har en telefon, både Frona og et av de flere kommuner rundt den. Vi har samtidig å gå til to mer, så det var en sånn distriktsbøk som han kaller. Og han, i hvert fall ikke gjør det, ikke mulig, så satt han støtte meg, han satt under på et rådstift i bilen. Ja, som sagt, som jeg tror ikke mye her, men i min kommune er det satt sammen på de siste oppgivene. Så det er flere sammen til. Ja, det er en gang en fellesøring til Næren, som er Norges kommunerevisjonen. Vi har en mulig råd av det, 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 det kan man göra nu tillbaka på tillbaka på åtminstone konkurrensutsättning och det var det som gjorde att det var svårt att få fram det i kommunen. Den jag lade upp av honom det finns också en del större öppen när den inte var i faktiskt. Dette også en del mer informasjoner, den handler om kommunale reformer, den vi kan. Jeg forteller dere at kommunen vil til å gjøre. Man skriver veldig at man ikke forsker. Det er også en del om faktisk en kontrollutgave, den vi har, som er til omvendig, hvis vi til lærer til side 1702, så kan man vende tre oppgaven der oppe innen saken. Så da tar jeg faktisk en avtalekstet for klare, men så da tar jeg faktisk en avtale om henne kontrollstøys oppgaven av en statsrevisjon. Og da tar jeg en takk etter en statsrevisjon, altså det er det andre jeg sikkert som gjør, takk at det er på samme tid. Men så har jeg også et innhold der i kontrollstøy og forretningsrevisjon. Og da kan dette i kvalitet selvkontroll for å kontrollere selvkontroll der kommunen har regnet. Ja, vi tror det er denne så her ser vi litt om kommunen er nøye og oppfølge. Men den er egentlig satt og satt og gjør det om organiserende. Hvor vi igjen har organisasjon, mindre kommuner har det, og så sammen til sikkert. Her er det egentlig mange likheter mellom at privatlekte og mange, med mange like barn. Her ser vi først den som går på lett, den kommunen skal ha, og det er helt sikkert at kommunen skal ha en politikk. Alle andre bør jo vite det her, den går på lett. Og den revisjonen kan vi snakke inn at det må vi. Så litt annet ting, kommunen vil sikre alle fast utvalg og sånn, det kan man velge. Men vi må jo ha det, og vi måtte ha forgangskapet menneskapet i kommunen. Her ser vi en tenning mellom private restitusjoner, så kanskje det er en mange lite mindre barn. I neste måned har vi sin taler i kommunestyret, og den leder har vi sin andel, har sin taler til rådmann i administrasjonsstyret, eller rådmann i kommunestyret.
så har vi da en produsent stemmer liksom men her vi har det mange ting om en mange lønn man liker å holde på som får relasjoner på TV så det kontrollutvalget som går an i døde relasjoner og det fører seg på mye men det er bare det vi er lite Nå har jeg hatt en annen mann på at jeg kan inn med kommunelovet. Men det står jo for det i kommunelovet. Sånn at det står for en kommunelovet, så kan det stå for det for igjen. Så har jeg ikke hatt en organisering til meg. Thank you.